Det vi skal se på nå, det er ulikheter. Og ulikheter er veldig like ligninger med et par fundamentale forskjeller. Og la oss ta et eksempel. Når vi snakker om en ligning, så har vi kanskje at 2x pluss 3 er lik 8. Og da er det jo snakk om at vi kan trekke fra, for eksempel, ja, vi kan trekke fra et helt tall. Eller vi kan dele på tall, vi kan multiplisere med tall, og alt det kan vi også gjøre med en ulikhet. La oss ta den samme, eller nesten det samme uttrykket. Men la oss si at vi er ute etter at x-verdien skal være sånn at det som står på venstre side blir større enn 8. Og det tegnet her, det leses bare større enn. Så vi er ute etter at 2x pluss 3 skal være større enn 8. Så her er vi ute etter en x-verdi som gjør at det uttrykket her er nøyaktig lik 8. Her er vi ute etter en x-verdi som gjør at det her uttrykket 2x pluss 3 blir større enn 8. Og det finnes jo veldig mange x-er vi kan sette inn her, for eksempel 22, 23, 10.000, 1 million. Det finnes veldig mange, det finnes faktisk uendelig mange. Så svaret blir også litt annerledes. Så måten vi ville ha løst den ligningen her på, det er jo kanskje å starte med å trekke fra 3 på begge sider. Så står vi med 2x er lik 8 minus 3, som er 5. Ikke 8, men 5. Og så kan vi dele på 2. Så vi står igjen med x er lik 5 todeler, som er lik 2,5. Så det vil jo være svaret. X er lik 2,5. To streker under svaret, og vi er fornøyd. Og vi kan løse den ulikheten her på akkurat samme måte, fordi det med subtraksjon og addisjon av tall, den gjelder også. Så vi kan starte med å trekke fra 3 på begge sider. Så for 2x er større enn 5. Og så kan vi dele på 2 på begge sider. Så vi får x er større enn 2,5. Så det vil si at alle x-verdier, så lenge du setter inn en x-verdi som er større enn 2,5, så vil den ulikheten her være sann. For eksempel hvis du setter inn 3, så får du 2 ganger 3 som er 6. 6 pluss 3 er 9. Og det er helt klart større enn 8. Men den store forskjellen vi skal prate om her, det er at når du deler eller ganger med et negativt tall, så er du nødt til å snu det her ulikhetstegnet. Så la meg finne opp et eksempel som gjør at vi må bruke det. Så la oss for eksempel ta 5x pluss 3 skal være mindre enn 7x minus 2. Så igjen så er vi ute etter å løse det på akkurat samme måte som vi ville ha gjort en ligning. Så vi er ute etter å isolere x på den ene siden av likhetstegnet. La oss ta venstre som utgangspunkt. Det vi kan gjøre er å trekke fra 7x på begge sider. Da får vi 5x minus 7x pluss 3 på den ene siden. Det skal være mindre enn minus 2 som står igjen på høyre side. Så kan vi trekke sammen, eller forresten vi kan trekke fra 3 på begge sider, så får vi flytte over det leddet her. Så da har vi 5x minus 7x mindre enn minus 2 minus 3. Så la oss trekke sammen det her, sånn at det blir litt lettere. Så 5x minus 7x, det blir minus 2x. Og her har vi minus 2 minus 3, som blir minus 5. Så nå har vi negativ på begge sider. Så det vi har lyst til å gjøre er for eksempel å gange med minus 1 på begge sider. Så vi ganger med minus 1 på begge sider, så vi får 2x og 5. Og her er det veldig viktig at vi snur ulikhetstegnet. Og jeg skal snart komme tilbake til hvorfor vi gjør det. Det er ikke bare å gjøre det uten å vite hvorfor. Og så kan vi dele på 2 på begge sider. Så vi får x større enn 2,5. Og faktisk akkurat samme svar som vi fikk opp der. Det var faktisk ikke meningen i det hele tatt. Men der har vi i hvert fall svaret. Så det jeg har lyst til å forklare nå er hvorfor vi er nødt til å snu ulikhetstegnet når vi ganger eller deler på et negativt tall. Og for å gjøre det, så tenkte jeg vi kunne ta utgangspunkt i tallinja. Så la oss si vi har 0 her, så har vi 5 her, kanskje vi har minus 5 her.
Så når vi tenker på tallinja, hva betyr det egentlig at et tall er større enn et annet tall? Vel, hvis vi tar for eksempel tallet 4, vi vet at 5 er større enn 4, og 5 er også større enn minus 5, og på tallinja så vil større enn rett og slett si at den ligger lenger til høyre. Så 5, den ligger lenger til høyre for 4, og derfor så er den større, fordi måten vi tegner tallinja på er at vi går oppover til høyre, og så går vi nedover til venstre. Så det vi kan si da, det er at 5 er helt klart større enn 4, og det ser vi på tallinja, fordi 5 ligger til høyre for 4. Men hva skjer hvis vi ganger begge de her to tallene med minus 1? Da får vi minus 5 er større enn minus 4, men er det sant? Fordi minus 4, det vil jo ligge til høyre for minus 5, fordi den er jo større faktisk. Så det vi gjør når vi ganger eller deler på et negativt tall, det er at vi endrer fortegnet på begge sider av likhetstegnet, og derfor så må vi endre det ulikhetstegnet. Så for positive tall så er 5 større enn 4, men for negative tall så er minus 4 faktisk større enn minus 5, fordi minus 4 ligger til høyre for minus 5. Og det gjelder jo uansett hvis vi for eksempel tar den ligningen her herfra, minus 2x er mindre enn minus 5, så kan vi også i stedet for bare gang med minus 1 og så delt på 2, så kan vi jo gang med minus en halv. Og det vil ha akkurat samme effekten, fordi det første vi gjør det er å gange med minus 1, og så deler vi på 2. Så det er veldig mange sånne multiplikasjon- og divisjonssteg som kan gjøres i en og samme sleng. Men her ser vi at vi ganger med et negativt tall, og merk at det å gange med minus en halv, og gange med minus en halv, det er akkurat det samme som å dele på minus 2. Og det er jo på akkurat samme måte som at å gange med 1 tredel, det er akkurat det samme som å dele på 3. Tenk på for eksempel hva 9 ganger 1 tredel blir som en brøk, det blir jo 9 tredeler. Så det vi har gjort er rett og slett å ta, i stedet for å gange det med 1 tredel, så tar vi å dele det på 3. Så det vi kan gjøre her da, er å bare hoppe rett til å bare ta de her to samtidig i en sleng, som å gange med minus en halv. Så får du x er lik, ikke er lik, og heller ikke mindre enn, men større enn 2,5. Fordi vi ganger med et negativt tall, så vet du at vi skal endre fortegnene, så begge to vil bli positiv, og så tar vi bare og deler på 2 på begge sider. Fordi vi kan jo se på det først som å gang med minus 1, og så del på 2. Det er bare en måte jeg liker å tenke på det i hvert fall. Så jeg håper dette var en leksjon som viser at det å løse ulikheter, det er veldig likt det å løse helt vanlige ligninger. Ikke være redd for noe sånt at det skal være vanskelig eller noe sånt. Bare husk at hvis du bestemmer deg for å gange eller dele på et negativt tall, alltid snu ulikhetstegnet.